Hei, velkommen til en ny Unreal Engine 4-opplæringsvideo. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan man enkelt kan lage en svært simpel level nedtellingstidteller. Det er sånn typisk sånn her tall øverst i hjørnet, ikke sant, som teller ned, og når det går til null så dauer spilleren, eller spillet avsluttes da. Det finnes helt klart bedre måter å gjøre det her på, men dette er en enkel måte som funker greit. Så som du ser så har jeg bare åpnet et helt vanlig first person template level. Og da kan vi begynne med å gå inn i first person blueprint mappa. Blueprint. Og så first person character. Går vi inn i viewporten her. Så begynner vi med å gå på Add Component, så søker vi etter tekst. Da har vi Text Render. Så da kan vi kalle den tidsnedtelling, for eksempel. Og så har vi her på siden, så er det tekst, så kan du skrive her det tallet, så mange sekunder du vil at brettet skal vare, da. Så hvis du vil at det skal vare i 5 minutter for eksempel, så blir vel 300 sekunder da. 6 ganger 5 er 30, så da blir det sikkert sånn. Men for dette denne tutorialen sin selv, så tar vi bare 15 sekunder, tenker jeg. Så skriver jeg 15 der. Ja. Som vi ser her da, så står det fortsatt bare tekst. Selv om jeg har skrevet 15 der, og det tror jeg er en bug med versjon 10 av Unreal, faktisk. Så det jeg har finnet ut at jeg kan gjøre er å da gå på komponenten her, og så høyreklikker jeg, og så tar jeg Duplicate. Og da vil neste versjon ha den riktige teksten av en eller annen grunn. Så da kan vi bare slette den opprinnelige, hvis du opplevde det, og så kan vi kalle den ny for tidsnedtelling i stedet. Nå tar jeg snuen. Sånn. Og så kan vi jo skifte fargen, så da under tekst her, text render color. Bare ta rød, for eksempel. Sånn. Og så vil jeg da ha den så nærme kamera som mulig. Hvis den flyter langt ute, så er jo det her et ekte element, så hvis vi nå tar og compiler da, så tar vi og prøvespiller, så ser du at den henger jo her. Så hvis den er langt ute foran kamera, så vil den forsvinne inn i ting sånn, ikke sant? Og det vil vi jo ikke, så. Så liten og så nærme kamera som mulig. Som sagt, dette er ikke det verdens beste måte å gjøre det på, men det er en helt kurant måte å gjøre det på. Så jeg tar og bare gjør den skikkelig liten. Sånn, for eksempel. Skal vi se. Ja, det er litt mindre. Sånn. Da begynner det å bli greit. Men litt høyere opp. Sånn. Litt lenger ut i siden. Enda litt lenger ut i siden. Enda litt lengre ut i siden. Der. Ok, men som du ser nå da, når jeg rører meg, så vil jo ikke den følge med, så da er det viktig at du tar tak i komponenten her, og så slipper du den over first person camera, sånn at den blir en del av den. Da vil den sitte fast der. Og nå bør den være så nærme at den ikke forsvinner. Ja, den forsvinner litt. Så da må vi ta den enda litt nærmere. Da forsvant den der, så tar vi litt inn. Sånn, ok. Vi lar det bare være så stort. Jeg ville egentlig hatt mindre tekst, men det kan du fikse selv. Så, compile, og så saver vi. Så det neste nå blir å gå inn i event-graphen.
Og så tar vi og lager en variabel, og den kaller vi bare tid. Så her oppe så tar vi og gjør om den til en integer. Og så må vi compile. Og så har vi da default value her nede, så da kan vi jo da si 15, siden det skal være 15 sekunder. Så tar vi rett og slett bare og høyreklikker her, og så tar vi, søker vi på tick, event tick. Og så tar vi en delay. Det blir da den som sier hvor fort den skal telle ned. Så vi vil at den skal telle ned hvert sekund, så da setter vi delayen på 1. Det neste nå blir å ta tak i tidsintegrer-komponenten her, variabelen. Drar vi den inn, så tar vi set. Kobler vi den til delayen. Og så tar vi tak i den en gang til, og da tar vi get. Og så drar vi ut den noden, og så tar vi minus vektor, nei, integer minus integer. Så blir det minus 1, fordi den skal trekke fra den tida som du har satt opp at det skal være. Sånn. Det neste blir da å finne teksten som den skal brukes. Da kan vi søke på tekst. Kanskje sett tekst der, og da har vi tidsnedtelling der ferdig til å gå. Sånn. Og valueen skal jo være tiden, så da kan vi bare ta og kopiere den. Sånn, kobler de sammen, så konverterer den sånn fint for oss. Der, og da kan vi compile, og så kan vi se om det bare funker. Sånn, og da ser vi at da går det nedover. 11, 10. Så vi da etter at den når 0, eller for det som skjer nå er at når den bare fortsetter å gå nedover, så kommer den til å gå på minus 1, minus 2, minus 3, og så bare ender det aldri, men i stedet så vil vi at det skal ende. Så da setter vi opp en branch. Så tar vi tid-greia her, og så kopierer vi den sånn. Og så drar vi ut den noden, og så søker vi på krokodilletegn. Så blir det større eller lik minus 1. Så skal brettet quittes. Så da tar vi bare quit game. Eller gå tilbake til menyen din, eller hva du vil, ikke sant? Sånn, så da compiler vi, og så saver vi. Og så vil jeg ha et lite lys foran den bitte lille teksten her. For da blir det litt finere, så går jeg på add component, point, tidslys. Den kan vi også sette inn under kameraet. Og så setter vi det foran lyset. Hvis vi klarer det når den er så liten som den. Der. Den er selvfølgelig enormt, det lyset der, så vi kan sikkert sette den på attenuation radius 10 eller noe sånt. Det er litt bedre, vet. Sånn. Den er jo så sterk at det blir jo helt flomma, så vi kan sette den på kanskje 100. Der. Så her er det et bittelite lokalt lys, bare akkurat til teksten. Jeg synes det var litt sterkt da, ja. 80. Compile, save. Ok, da kan vi se om det fungerer. Sånn. Det var faktisk litt sterkt det, men det er ikke så farlig. Pum. Hurry! Skal vi se hva som skjer, om det funker. Bow! Ok, og der quitta vi. Så, enkelt og greit. Sånn kan du lage
level nedtellingstid. Level nedtellingstid. Eller noe. Og du lager sånn kommentargreier ved å merke at du skal trykke på C, så får du opp den her. Yes! Så det var en liten greie nå, så håper det hjelper, og ha en kongedag videre.